Hallo Sogn. Da vi tilbake fra Fossegarden Campus, Sogndal FK Dame har slått Herd 2-0. Og jeg har med meg Emma Sæbø, og hvordan oppsummerer en 2-0 mot Herd? Nei, men først og fremst oppsummerer det en veldig deilig seier. Fin måte å avslutte vårsesongen på, og veldig deilig med 3 poeng. Og jeg vil si det en ganske bra kamp egentlig fra vår side. Altså, det slipper jo litt til, men jeg føler egentlig vi har god kontroll, og vi skaper jo noen sjanser for 2 flotte mål, så... Alt i alt er en grei kamp. Hva er det som fungerer i dag? Nei, det er jo først og fremst at vi får to fine mål, og at vi klarer å jobbe godt i boksene, at de ikke får noe mål imot. Og jeg synes egentlig vi egentlig har god kontroll på hele kampen. Hva tenkte du når Andrea sette inn 2-0? Nei, det var en veldig deilig følelse. Da tenkte jeg at dette her mest sannsynlig kommer til å gå, og nei, vi bare var veldig deilig når vi så den gikk inn. I tillegg så har jo Anna Grindegg 2 forsøk i tverrlegger, så det er jo nærmere 3-0 enn en redusering. Det stemmer. Vi hadde, det var en kamp der vi hadde en del sjanser, så vi kunne fort fått et par mål til. Nå har det vært en tung periode, og nå har det vært en flott veke med 2 seire mot, først på onsdag mot Amazon Grimstad, og nå i dag mot Herd. Hvordan har veka vært? Nei, jeg synes det har vært en veldig fin veke. Altså, vi har jo hatt 2 veldig gode kamper nå, og vi har hatt en litt roligere treningsveke enn vanlig, på grunn av at vi skal ha litt overskudd nå til kampen. Så jeg synes egentlig vi har gjort det ganske bra og hatt overskudd til kampene og spilt 2 gode kamper. Er du fornøyd med vårsesongen for din egen del? Ja, jeg er ganske fornøyd med, greit fornøyd med vårsesongen. Altså, jeg kunne jo ønske at vi klarte å få litt flere penger da. Vi har hatt noen kamper der vi har stanget litt imot, og for min egen del kunne jeg ønske at jeg fikk et par flere mål så jeg kunne bidratt på den delen, at vi kunne vippe disse 1-0-kampene til vårt favør. Men egentlig så er jeg egentlig rett fornøyd. Nå er ikke det kamp for den utsendte kampen mot Molde 5. august. Og hvordan blir det nå med en god måneds ferie fra kampen? Nei, det blir veldig deilig med ferie nå. Jeg tipper vi kommer til å få et løpeprogram, så vi kommer til å ha litt fri, og så kommer vi til å la det godt opp sånn at vi er best mulig forberedt til høstsesongen nå. Men da gratulerer jeg med en flott avslutning på vårsesongen, og håper på mer jubel mot Molde. Takk skal du ha. Da jeg med meg Marte Hovland, og hvordan oppsummerer en seier 2-0 i siste kamp før ferien mot Herd? Nei, det er skikkelig deilig også, og i dag er vi på fra start, og vi holder det helt ut. Jeg føler egentlig vi har god kontroll i første omgang. Vi har jo 2 stolpeskott, og ja, selv om det bare er 1-0, så føler jeg at vi har god kontroll. De tekker jo i dag også ledelsen etter bare 11 minutter, sånn som de også gjorde tidlig mot Amazon. Hvor viktig er det å få scoring tidlig? Nei, altså, det er veldig viktig. I starten av sesongen så sleit vi jo veldig med å få det første målet. Men nå ser vi at når vi får det første målet, så gir det en ekstra boost og motivasjon. Hva synes du om din egen innsats? Nei, altså, jeg synes de spiller en bra kamp i dag. I starten av sesongen så sleit de litt med skader og sykdom og sånt, så jeg følte ikke jeg var så bra da, men nå er formen og begynte å komme tilbake. De har jo 2 i tverrleggeren med Anna Grindhaug, så de er jo nærmere 3 enn de i redusering. Ja, absolutt. Vi har jo mange sjanser som vi skal score på, men altså, det er bra at vi kommer til de sjansene. Vi må bare sette det også. Hvordan har veka vært nå? Seier i midtveka mot Amazon? Nei, veka har vært fantastisk bra. Da. Vi har hatt et par rolige treninger nå etter kampen, sånn som vi har fått godt overskott til kampen i dag. Jeg merker jo kanskje at det er litt tunge bein, men da smaker det ekstra godt med 2 seire på en veka. Og nå kan det bli en fin høst med disse 2 seirene. Ja, absolutt. Nå føler jeg, vi sleit jo litt i starten med å score tidlig, men nå føler jeg at vi er der. Vi får mål tidlig, vi er gode i presset, vi er bedre med ball og ja. Vårsesongen for din egen del, hvordan har den vært? Ja, det som jeg sa i starten, jeg sleit jo litt med skade sånn tidlig sesong, så jeg følte ikke jeg var helt der. Jeg ville være, men jeg er godt på vei tilbake nå, så jeg håper det blir enda bedre i høstsesongen. Trener Robert Hovland,
siste kamp før ferien enda med 2-0 seier over Herd. Hvor godt var dette? Oi, sa Nei, det var fantastisk deilig å avslutte vår sesong med 6 poeng og 2 smoltringer. Det var smakte skikkelig. Hva er det som fungerer i dag? Jeg synes vi veldig gode, spesielt i første gang. Vi skaper veldig mye sjanser, og vi bør drepe kampen litt før. Slik at en kamp vi må vinne med, egentlig skal vinne med mange mål. Men så blir det litt sånn, ikke før du får den andre skåringen, at ting roer seg litt. Og så blir det litt sånn i slutt når det blir liggende natten med mange oppe, og det blir litt sånn Hawaii-fotball. Men alt i alt så er jeg veldig stolt over jentene, måten de har røst seg på. De ser 2 siste kampene etter litt motgang og stang ut i starten av sesongen. Anna Grinde og har 2 i tverrligger. Hun gjør en meget god kamp. Ja, hun har vært veldig god nå i disse 2 kampene. Og, ja, hun tør å skyte og er veldig nærme å skåre. Så, ja, og et par andre situasjoner der hun nærmer skåringen, så hun gjorde en strålende kamp. Hvordan har denne veka vært for laget? Nei, vi har jo spilt kamp, og så har det bare vært rolig restitusjonstrening etter det. Og så har vi kvilt oss i form til i dag. Jeg så nok på slutten av kampen i dag at vi var litt sliten og litt preget sikkert og litt tunge bein etter kampen onsdag. Nå har de 12 poeng, og hvordan ser du på høsten nå når de klatrer over streken i dag? Nei, det er viktig for selvtilliten til hele gruppa at vi ligger der vi ligger. Så skal det bli spilt noen kamper i morgen, så vi får noe sjå. Men vi har noe god kontakt med laget langt frem på tabellen også, slik at det var 2 veldig viktige kamper der vi fikk med oss 6 poeng. Nå er ikke det kamp før 5. august. Da var det utsett kamp mot Molde. Hvordan blir ferien? Blir det ferie lenge, eller? Ja, vi har 3 uker ferie nå, der jentene får 1 uke helt fri, og så begynner de med et sprengeprogram i 2 uker, og så begynner oppkjøringen. Hvordan blir det å møte Molde? Nei, det blir jo knalltøft. Både Molde og Viking er vel de 2 soleklart beste lag i divisjonen, og ja, kvalitetsspillere over hele linjen. Så det blir en tøff kamp, men her på hjemmebane, eller uansett hvem vi møter, så har vi sjanse til å slå alle lag. Så det gjelder bare å nullstille og være klar etter ferien. Og slik som det har vært flere ganger i år, bra med publikum i dag også? Ja, veldig kjekt her hjemme. I dag var vel de fleste saftkokerne på turen til Oslo, så det var vel 1 saftkoker her i dag. Men det er kjekt at noen tok turen, og så var det veldig mange andre her, så det var veldig bra stemning i dag. Hadde det godt.